frente. Ja. Det er fint, ja. Det. Kjenner du deg ikke igjen? Jo, jeg kjenner meg igjen, selvfølgelig. Ja. Det ser jo helt likt ut. Alle klærne på gulvet er borte. Ja, det ser jeg. Undertøy, BH-er, gensere, t-skjorter, håndklær, kluter. Du kan ikke ha sånt liggende og flyte. Okay. For hvis du får vann på gulvet, så vil det, de klærne kunne legge seg over sluket og hindre at det vannet renner ut. Hvis du får vannlekkasje. Ja. Det skal være ryddig. Ja. Jeg har beholdt én badematte som du kan tråkke på, for du holder deg varm på beina. Ja. Men det er det som skal ligge her. Ikke noe mer. Men den her, kjenner du den? Det gjør vel ikke. Den er ny. Den er ny, ja. Du husker den gamle kranen du hadde her, ja, som stod og rant og lakk? Ja, ja. Alt det vannet som rant og lakk fra den, det la seg her, og så rant det ut på benken, og så rant det ned i skapet. Ja. Det gjør det ikke lenger. Nei. For her har vi lagt silikon rundt hele, under servanten, så her er det tett. Ok. Og så har vi vært og sett på toalettet ditt, for det stod sildre og rant. En ting er at du, at du får ganske mye vannforbruk, for vannet bare renner og renner og renner. Også, ut av doen? Ja, ut av doen. Først går det inn i sisterna, den dingsen oppå der, vet du. Det beholder den oppå der, og så renner det derfra ned i do. Mm. Og det er fordi at sisternekranen din ikke var i orden, så den har vi skiftet. Hele innmaten i den sisterna har vi byttet. Så nå renner det ikke noe mer vann igjennom. Men hvordan kunne jeg vite det? Ja, du hører at det renner, og når det renner masse vann gjennom hele tiden, så er det noe feil. Den har vi byttet. Og kranen som stenger vannet, den har vi også byttet, for der så det også laks. Og alt det vannet som rant på gulvet, det har vi fikset. Så vi har gjort ganske mye på badet ditt, så selv om du ikke kjenner deg en gang, så er det mye av det du ikke ser i hverdagen som er reparert nå. Så nå er badet ditt helt strøkent, alt fungerer som det skal. Ja, her har vi også gjort en del endringer. Ok. Ja. Da vi første gangen var her inne, så det vel egentlig ikke ut i måneskinn. Det var hverken fugl eller fisk. Nei. Men det vi har gjort nå, er at vi har satt maskinene dine ved siden av hverandre, og så har vi laget en benkeplate oppå, sånn at det blir mer orden i sakene, og lettere for deg å holde oversikten. Okay. Varmtvannsprederen din, den har vi latt stå der han står, men vi har lagt et avløp fra sikkerhetsventilen og inn til sluket, sånn at det vannet som renner ut der i tilfellet, det renner til sluk, til et avløp. Okay. Det er kjempeviktig, sånn at det ikke flommer utover gulvet. Nei. Vi har også merket hovedstoppekranen din, den er liksom bak der borte, med et hovedstoppekranskilt og en pil, sånn at den som kommer inn finner fram. Det behøver ikke være du som kommer inn, det kan jo være en annen, vet du. Ikke sant? Det har vi gjort. Hva er det den kranen der? Det er til vaskemaskinen din. Oh, ja. Ja, så den er fastmontert nå, i stedet for at vi har den på den. Ja. Og så har vi da satt avløpssystemet i en brakett som vi har skrudd i veggen. Mm. Og så har vi skrudd slangen fast i veggen, så nå vil ikke den kunne ramle ned på gulvet, sånn som den var tidligere. Da hang den bare over her, og da kunne den fort forsvinne og legge seg ned på gulvet, og så kunne vannet bare flomme utover. Ja. Mm. Så har vi renset sluket ditt. Mm. Der var det veldig mye groms. Du har renset ned det der? Ja, det har vi gjort. Og det er veldig viktig at du gjør også, for her når du vasker klær, så blir det mye lo fra klærne dine, litt avhengig av hva slags klær det er. Alt det legger seg i avløpssystemet og i sluket. Og hvis det sluket blir tett og du er på jobben, så vil vannet igjen bare flomme utover. Okay. For vaskemaskinen din skjønner ikke at det er tett, vet du, så da vil vannet renne utover. Ja. Yes, ja. Og så har vi da, for sikkerhets skyld, for at du hadde bare en kran her, så har vi også satt opp denne som var en hurtig kobling til brannslangen din. Den sitter en brakett der. Så hvis det skulle bli brann i området, så kan du bare koble den rett inn på den, sånn. Og så er det bare å sette på vannet, dra og går det, og slukker brann. Ja. Så nå er det mulighet for både det ene og det andre. Yes. Ja. Og sånn synes jeg du bør ha det. Ja. Så nå er det opp til deg å holde orden.